87-modell BMW E30 M3 for kjennere. Jeg kjøpte den i 2013. Etter det så hadde det vært byttet utallig mye deler. Lakkert, bil, understell, felger. Ja, det meste som kan byttes av skruer og klips og plastdeler. Og for å få den til å se ny ut, det er gjort da, og det er jo stadig forbedringer da. Har du noen videre planer for oppgraderingen på bilen, eller er du i mål? Kommer du noen gang i mål med sånn prosjekt? Nei, det er vel det. Dette er vel noe vi kaller for evighetsprosjekt. Det kommer aldri i mål. Han finner aldri noen ting han vil forbedre på. Og jeg bruker nå bilen mye, så godt jeg har tid til det å klare. Så det vil nå bli litt slitasje her og der etter hvert. Så da vil han forbedre det som er der. Så da, men det finnes, han finner aldri noe nytt han vil bytte ut, eller gjøre da. Har du noen forventninger til helgen? Nei, jeg har vært invitert til å komme hit på denne standen her, og jeg er her for å kose meg og ha det artig å lage med andre bilfrelste folk. Og rett og slett bare se på andre nydelige biler, og få hentet inspirasjon og samt snakke og kose seg med folk.